Ja, den systemfeil. Jeg ble litt for osmant når jeg vant nettopp. Så nå er det to videoer i en stream, ja. Ja, neste challenge, det var den der... loading screen, ikke sant? Ja, da må jeg sette på favorites alle de plassene. Ok, ja. Fengsel, hva skal vi gjøre med det? Ja, da må vi sikre vi paradise eller noe sånt. Ok. A2. Jeg har moist jo også. Hva skal jeg gjøre med det? Ja, det blir paradise. Ja. Da skal vi si at fengsel er det der lille stedet, jeg vet ikke hva det heter. Battle Royale-bildet, det kan vi si at det er oppe, det er huset med Wailing. Det som ligger oppe helt bak. Ja. Eller det er jo bare en av oss som trenger å gjøre det, men siden jeg streamer, kan jeg gjøre det da? Ja da. Slipp jeg stresset med å finne det igjen. Nei, for da har de som favorites, så kan jeg bare gjøre det en annen gang. Hvor i helvete dette? Crackshots, kan vi ta det på... Det huset er jo i, Fado. Crackshot, ja. Ok, Fado. Crackshot huset. Altså det andre huset. Det der huset til Tobias, som du kaller det. Hvor i helvete skal jeg dette være? Ja, det er ikke et sted. Sorry, det er veldig mange loading screens, så det er jævlig vanskelig å finne alle sammen. Jeg går ikke. Jeg tilfører begge, ja, jævlig mange. Inn i basen til Omega. Det er Wailing. Det er jo... jeg begynner ned, altså. Oh my god, helvete. Huntress, skal vi ta det vikingfjellet? Hun, du vet hun er damen, vikingdamen. Ja. Ja, vi tar det vikingfjellet. Ja. Det blir så jævlig. Ja, det blir The Block da, tydeligvis. Det blir Rita Row. Det blir Wailing Woods igjen. Det blir midten av Wailing Woods det i stedet for. Det blir Paradise Bronze. Zombie-gein. Zombie-ville. Den tar ikke vi. Jeg vet ikke hva du snakker om. The Haunted Hill. Zombie-ville, ja. Wooden Woods her igjen. Gamle Greasy. Hva er det så bra faen? Vi kan si at det er Polar Peak. Ja. Wailing det og... Racing Track. Tomato Temple. Tomato Temple. Omega sin layer. Skal vi se. Polar Peak. Fatal Fields. Tilted Towers. Motel. Helvete da! Hva er det så faen så mye? Den broen der, ja. Den kan vi. Hæ? Skal vi si fiskemann i gamle Greasy? Der fiskebilder han tar på fisken. Den fiskerommet han. Hæ? Jeg vet ikke faen hva du snakker om akkurat nå. Jeg tror jeg tatt alle nå. Han... Skal vi se. Tomato Temple. Jeg tror... Jeg tror jeg har tatt alle nå. Det er Salty Springs, det er i nærheten Salty Springs, så...
fy faen, eller? Oh my god, det kommer bare mer og mer. Den der The Beast Store. Skal den være på Dusty Davids? Han der som kom ut fra den kapselen? Ja. Ja. Ja, da blir det bare mer og mer og mer da. Norse Emble. Den der viking... driten. Skal den også være vikingfjellet? Helvete, vet du hva? Jeg tar en drit i det. Herregud. Det er så mange bilder at jeg klarer å jobbe med. Jeg blir litt forvirret nå. Fy faen! Det er så mange ut av samme sted, altså. Ja, jeg har tatt alle ut av samme sted, liksom. Jeg har ikke brukt meg i det hele tatt. Ja, ok. Sånn. Herregud. Ja, ja. Ja, jeg er klar. Dette kunne bli helt jævlig. Har du en? Nå, jeg bare lurer. Du legger jævlig for meg ut nå. Jeg har random. Har du random? Ja. Ok. Hold på å glemme det, men jeg glemte ikke det. Måtte bare være sikker denne greien. Faen, jeg glemte å sende til dager. Helvete! Vi må hul til han der monsteret. Snømonsteret. Snømonsteret? Eller, jeg vet da faen, kan jeg ta Groot, eller hva? Jedi drite, jeg vet da faen! Grudd, ok. Trudd. Trudd? Trugg, eller noe sånt. Trugg. Nei, det er så jævlig. Jeg vet ikke hva du mener. Jeg skal være her. Ja, det der driter. Jeg vet da faen hva jeg... Ja. Ta sikt eller sånt. Ta sikt nå. Faen, det er veldig lite loot der, så vi må dele på det vi får, ok? Og det er ikke lov til å hulle til noen andre steder enn det stedet. Vi kan ta ammo og traps og alt sånt som det der, men vi får ikke noen andre våpen. Du kan hulle til noen andre steder? Nei. Det er det som er meningen med hele driten. Dette her blir skummelt. Jeg vet ikke. Det måtte bli dette stedet også, da. Ja. Ah. Ah, faen, jeg fikk to SMGs. Liksom, vi kan dele på det, liksom. Ja. Jeg fant... Det bare... Hvorfor legger du så jævlig mye akkurat nå? Ja, ja. Ok, vi må tydeligvis overleve med SMG. Right? Det er teit. Det er så teit. Jeg tror det er litt karma på grunn av at jeg får det fjellet. Men ja. Nei, jeg fikk i hvert fall shield. Bitch. Hva er det du snakker om? Fuck. Karma det. Er det lov til å lute? Vent, er det lov til å lute her nede, oi? Eller? Ok, ja, vi sier det. Men jeg vet da faen om det er noe du ser nede. Jeg tror ikke det. Ah! Jeg sjekker her borte, jeg. Jeg fikk full damage. Please. Noe annet. Jeg har fått en ball nede, da. Det er noen som har campet denne, det er kult. Vi kan ta, Nei, det blir for masse. Det må faktisk være litt vanskelig. Her oppe, og da. Nei. Det er faktisk ingen loot her, så dette er det vi er nødt til å holde oss med.
så jeg var... Nei, ei. Jeg ser hva du holder på med der. Ikke. Det er ikke nok her, altså. Ikke prøv det. Ikke prøv det. Jeg droppet alt. Tok på ammo. Hvorfor? Hvis det ble et bedre sted neste runde. Ja, altså nei. Jeg har jo bare tatt ammo. Det ligger to ER her oppe da. Har du sett Har du sett opp her da? Vi ser at vi bare kan ta våpen fra kills nå. Kommer du? Sirkel er langt. Ja, faen. Fy faen, ok. Du skal tydeligvis være så lucky, ja. Kan du finne et fly til oss? Ja. Ah, big chill. Nei, vi kan ta healing fra deg da. Ja, vi kan ta healing overalt, liksom. Men... Ja, hvorfor har du lagt igjen... du har lagt igjen shield der. Tusen takk. Hæ? Lagt igjen shield? Jep, du lå igjen minis. Åja, jeg kunne holde de. Ja. Alright, jeg har rift to go, så... Oh my god, fy faen, jeg kriperer, jeg må ta av meg en genser etterpå. Du, kan du komme, jeg kommer ikke med ned, nei opp. Din lille dikk, kom ned, nå! Kom ned! Nå! Jævlig idiot! Ja, men du hadde jo litt nesten, da kunne du vært på idiot. Jeg vil ikke det. Er det noen flere? Åh. Det tjekker jeg opp. Åh, shit, shit. Jeg tar... Åh, det er kjøpikar der. Hva faen, mine? Jeg skal sitte på, altså. Du, ikke send meg noe forbannet steder, ok? Please, jeg ber deg. Du, ok, gir du å kjøre litt bedre, please. Nei, det er ikke mye for at det er... Jeg skal si det til at det er greit. Her er det så mye fulle fremover, ikke? Å faen, ja. Å faen, he hit those. Hva faen skjedde nesten? Hvordan den... Å, ok. Han venter på at du tok first one. Ikke first one. Han der er... Han er litt deilig. Ikke first one. Ikke first one. Men da... Nei, ikke gjør det. Ikke gjør det. Åh, det er litt trist faktisk. Hva er det? Nei, det er ikke... Vi tar ikke for folk vi kunne ta, eller ikke? Vi får lov til å ta healing og sånt, men ikke noe annet. Nei. Hæ? Det er ikke lov. Åh, du faen. Jeg skulle ikke bruke det nå. I'm gone. Jeg kan ikke se på kommentarene akkurat nå, du som har kommentert. Bare vent litt, ok? Sikkert Sander. Jeg gjetter det.
Folk skriver bare ja boy og alt mulig sånn drit. Bare retards som skriver kommentarene. Irriterer meg litt. Fy faen. Nei, ok. Faen, eller. Jeg må hjelpe å begynne med noe sånt. Nei, du. Kom og slei på litt, sa du. Du har liksom sjokken, så jeg kunne jo ikke få litt igjen. Hva var det greit å si? Jeg måtte jo fortsette meg ikke mer. Du kan faen meg. Her. Kom her. Nei, hva? Vent! Slipp! Sniperen! Nå! Jeg hadde... Vent. Vent, jeg skal tilbake til YouTube. Vent litt. Sorry, jeg tror enten... Lille fetunge. Slipp han! Nå! Fikk han jo det! Det er ikke lov! Ikke juks! Fikk jo sniperen i der! NEI! Jeg så en sniper! Se på denne streamen din, du! Fuck. Dum igjen det der. Jeg lover deg, jeg fikk denne streamen. Nei, hva heter det? Sniper. Nei, slipp han! Vi skulle dele på luten, husker du det? Ja, få han. Ja, få han. Du fikk sjokken, ok? Det er jævlig mye bedre. Det kommer jo folk. Dette. Traff en. Ta back to. KI! Hele skjermen vibrerte der. Det er unnskyldningen min. Jeg snipet jo nå, jeg. Det er din feil. Hvis du bare hadde gitt meg sniperen før, så hadde vi overlevd. Du snipet jo han, så du... Ja, men uansett! Vi kunne være forberedt! Jævlig idiot! Vi skulle dele på luten. Det var det vi lovet hverandre. Ja. Ja? Du fikk flere smg'er. Hva faen skal jeg det med? Du fikk en fucking sjokken. Jævla taper. Idiot. Jeg håper på bedre spot neste gang da. Ja. Se. Kanskje du har lyst på crackshot huset da? Det er veldig lite. Vi greier ikke å dele på det. Nei faen, jeg så ikke loading screen! Men, jeg må gå på YouTube igjen. Nei, jeg må sjekke igjen. Vent litt. Fitte. YouTube. Faen, jeg må gå på den gamle telefonen min. Faen! Hva faen var... Hallo? Nei, hva faen? Dette er ikke riktig engang. Du, ok, bare hoppe ut, og så flyr du oppe i luften, ok? Finn ut hva faen du. Ja, det.
gå til Omega-fella. Du skyller meg litt for det jeg har. Nei. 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 Hva var Torsteg er en hva? Jeg så ikke hele kommentaren, og jeg gidder ikke se på den igjen. Brønn er det som sier det Torsteg alle uten. Torsteg, kan du dele her, please? Please, kom igjen. Vær litt sånn venn. Jeg har ikke venner. Å, ok. Jeg er synd for deg. Og så dropper hele luten din, sånn at jeg får se, skanne gjennom hele driten du har. Og så gjør jeg det også. Ja, da gjør du det først, ass. Ja, ja, selvfølgelig. Jeg har ikke stole på en venn, du. Eller vent, du hadde ikke en eller annen ting. Ja. Jeg vet ikke hva du tenkte på der, ass. Jeg vet ikke dette, ja. Kiste! Hey, hvis jeg kunne fått noe annet enn en pistol, så hadde det vært jævlig fint. Du, ikke prøv å res gjennom for å få loot, altså. Vi skal dele på dette senere. Se hvem som fant en gull presang. Lur på hva den er du har. La meg si. Bare glem det. Det var faen med ingenting. Fitta! Var det ingenting? Nei! Herregud. Jeg skal faen med ikke gi det minus. Du har ikke stått til meg også. Ah, yes. Herregud. Ja, sorry det. Du er jævlig dikk. Jeg liker ikke deg. Dropp alt du har nå. Se hva jeg har fått. Nei, hva faen? Vent. Du... Nei, ikke plukk to opp, du. Hey. Ah, du... Jeg har min igjen. Du får shotgun hele tiden, du. Det ligger shotgun nede. Ja. Hey, ok. Du snakker jo business her. Mm-hmm. Kunne du bare sagt i starten her, da. Ser det. Har du satt det videre det her? Jo, du kom på pumpen, du. Ja, beste. Jeg fragget det da. Du er jævlig idiot. Du har duo pistols, ok? Dette er likt. Og så skal du få to minis. Dette er fair. Når du har duo pistols, så hva faen skal jeg egentlig... Jeg kan faen ikke spille med bare en SMG igjen. Det går jo ikke. Hva kommer telefonen med deg? Så har jeg makset mats. Ja, jeg må bare sjekke snaps. Bare la meg lytte resten din. Haha, fuck deg. Der fant vi litt med ammo. Hvorfor jeg skulle lytte. Ja, men helvete da! Hold kjeft! Jeg vet ikke hvorfor jeg bærer på den pistolen en gang. Få den ut av inventoren min. Du, hvor lenge er det siden du har hatt en jente? Hvor lenge er det siden du har hatt en jente? Samme til plass til deg. Hva sa du? Jeg bryr ikke meg så godt. Ah! Hva sa du i sted her? Du sa at Sander kom til å komme. Sander er her. Mathis skriver at du er en svettegris. Ja, takk, Mathis. Jeg tror ikke han ser på lenger.
du òg. Du, har du stukket fra meg? Jævla idiot! Du, kan du Jeg har fått nok av deg. Jeg tenkte du kom meg. Jævla idiot. Kan du være litt bedre teammates, please? Jeg er ikke så bra å fare med Max og alt det der. Eller, jeg står mest med Vet du hva? Du spammer meg i kommentar... Ok, tydeligvis... Jeg har ikke sagt at du skal spam... Ok, han spammer litt i kommentarfeltet. Jeg skal sjekke på det. Mens det flyr opp luften... Skal vi se... LOL, sant? LOL. Hva faen? Bitch, hvem er det som er lengst nå, hæ? Bitch! Get out of my face! Du synes det er hvem som kommer lengst, da? Nei, stopp. Tenk du vel. Hey babe, I wish I could marry you. Oh, faen, jeg fikk frysen og hele headsetet mitt gikk av meg. Du, kan vi ambushe disse her torskene? Jeg må tisse, oi. Jeg òg. Så vi er likt. Ja, vi er likt, skjønner du. Ah! Rift the wall. Han står her oppe, Digo. Han stikker. Ok, jeg tar meg jævlig mye. Å faen. Du, jeg jævlig lite på ammo. Nei, faen. Sorry, jeg vet ikke hvorfor jeg luter heller. Selvfølgelig hitter han meg. Det er så jævlig typisk. Leipe litt. Hvor er han? Han er der borte. Nei, hvor er der borte? Det er healing her. Jeg skal bruke Rift to go, og så bare borte han. Jeg har en Rift to go. Jeg går i. Altså, jeg kan holde på... Ja, faen. Dun-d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 un. Hei! Her ser han. Er han magisk, eller? Fuck dette! Jeg skal faen ikke være med på noe mening, en drit. Å faen, jeg trodde det var han ordentlig, så er Julian nevda lei. Hvis jeg vet han hadde klikket, så er det faen vi ringte han og slå at han gjorde det. Han har en fin ikke legger i hele. Måtte bare være en sånn jævla idiot. Jeg fant ikke jeg snappet samtidig, så disse her koser seg rundt om. Jeg har fått Spotify på ny telefonen min endelig, så jeg slipper å bære på den gamle. Har du lagd nye playlister? Nei. Hvorfor skal jeg gjøre det? Du bærer. Du vet det. Du har laget flere. Hvorfor? Bærer.
looten denne der. Du er liksom som lytter den, ja. Hæ? Hvor? Bak... Da. Han er. Jeg har ringen! Har ingenting å bygge med eller noe. Du, jeg er faen med screwed. Hvordan i helvete overlever jeg det? Død. Ah, jeg trodde det stod på comment pay. Fy faen, jeg ble skremt her. Hjertet min pumper veldig akkurat nå. Jeg får faktisk vondt på når jeg pumper. Hvor er resten av lutet? Kødde meg? Jeg tror han er hit da. Nei, fucker du meg inn? Nei, please, please, please. Se ned det. Å, fy faen. Ja. Jævla idioter. Kanskje disse er bare døde. Jeg vil bare... Nå, seal damage, yes. Seal damage from seal bolt. Det er short. Nå da. De er bare feige, de. Jeg vet da faen hva jeg skal gjøre nå, da. Nei, jeg må dusje allerede igjen. Hvorfor er det sånn så feige da? Sorry, jeg ser på snap. Åh, oh, fuck, det er noen som kommer. Hvor? Kom. Jeg så bare på en leie. Oh! Big fucking shield! Du, YOLO-hile. Du er så høyt oppe, ja, og... Jeg vil sikkert noe mer, da. Nå, ikke så. Nope, ingenting mer. Jeg bare så på han lenge, jeg. Ja, du bare så han oppe og bare... Hva tror du gjør? Du, jeg burde bare gå ned. Bare ta all healingen jeg finner. Det er sniper, eller? Kan jeg finne noe? Nei, det er ikke noen healing. Det var ikke lov med grappler, var det det? Ja. Jeg tror jeg skal få det...
Du, jeg kan begynne for oss nå, så du trenger ikke bli sånn. Dropp to minis, i stedet for bandasjene. Så... jeg bare tar resten her. Nå makser ut på ammo og alt sånn. Nå er det bare at jeg må komme i fight. Og jeg er full, jeg har shield og... ja, jeg har egentlig alt jeg trenger. Ah, disse her fuckings idiotene, de der med minigun som drepte deg i starten. De er verdt på at det er de som er der oppe akkurat nå. Nei, jeg brukte denne heavy AR, eller det. Mot meg. Altså headshot. Ja, men, ja, men han kom med, faen, med minigun og prøvde å drepe meg. Ja, det gjorde han, ja. Det er litt feikt. De burde gjort sånn at det bare spurte én i hele gamet. Å faen, helvete, det kom faktisk litt. Skal faen meg drepe han, eller idioten? Nei. Eller kanskje ikke hun bør gå for det. Kanskje de bør få lov til å fighte. Det er nubesken. Nei, ok, det der skal jeg faen ikke blande min til. Kos dere med det, sier jeg bare. Ah, vent. Jo. Minigun. Stopp! Åh, selvfølgelig! Det er så typisk. Kan dere stoppe, please? Åh, disse her kommer bare til å være... wow! De hitter jo så jævlig masse også. Han er der borte, Du må gå mot stein. Nei, men han er der borte. Og de der kommer bare til å skyte på meg hele tiden. Ja, men du trigger bak den stein. Åh, han er knocket. Nei, ikke treff meg nå. Nei, åh, disse her er så jævlig irriterende, jeg hater de. Fy faen. Åh, wow! Ja, det var han her ene soloen. Han hadde 11 kills med deg. Virkelig. Åh, det der er så teit. Når de der to skal være sånn som så det der, camper i baser og alt mulig. Med minigun og finisher med en gang. Det er jo alt sammen på en gang. Ser du det der? Du skal pikke ut sånn. At du er. Ja, jeg kan ikke se på det. Jeg begynner å bli forbannet her, ja. Jeg synes det er simpel her, person. Denne challengen er litt vanskeligere enn de andre, tydeligvis. De får hele din små steder. Jupp. Du får ikke noe som Paradise og sånn. Jeg ikke kan. Jeg skal faen ikke spille, mann. Han er kanskje snill, men jeg kan ikke spille med PC-folk. Når vi har tryharder på vår egen drit, så gidder vi. Hvem er det som gjør edit meg? Sys005. Det er jo ikke fint, mann. Det er han her... så er jeg med Amin, Sander. Jeg husker aldri navnet her. Kan du kikke han? No! Ja. Bitte du. Takk. Du ser den her bak døren, ok? Ja, jeg skal huske den. Nei, jeg kan ikke spørre mye PC-folkene. Jeg synes ikke jeg har en med trykk til å bli trinnet.
Jeg gidder faen meg ikke noe bedre å spille i dag, du. Det skal jeg love deg. Du, har du merket at Carbon er en gold rap band som utser et batteri? Ja. Sant, jeg. Det ser ut som at tapen blir tatt av litt batteriet, for eksempel. Helvete. If you're up here and no clapper, if you're up here and no clapper. Person took me med. Nei, jeg glemte å se loading screen igjen, sorry. Fuck. Jeg har et problem, bare vent litt. Ah, ok. Dette er det spenneste, jeg bare forlater meg. Jeg vet ikke hvordan jeg skal klare det. Jeg vet ikke hvordan vi skal få loot heller, men YOLO. Jep. Hvordan? Ja, men hvordan skal vi få noe nok loot der? Gå i det lille huset. Åh, det er loot der. Åh, borte, oi. Ok, det er to tech her. Jeg vet da faen hvor man skal loot her. Nei, jeg går ut. Hvor skal vi gå? Jeg skal dele med all looten din etter jeg har lootet opp alt. Jeg må bare finne greiene. Jeg finner noen decent greier, liksom. Jeg har funnet en AR til deg. Du har en tech. Jeg har en pistol til deg. Vi har egentlig det samme. Det er en grå AR til deg her. Og vi begge to har en grå AR. Og jeg har en grønn tech. Ja. Bare kom her. Det er, ja. Herregud. Vet du hva er dette jeg spiller? Jeg har lyst til å bare gå ut og spille. Det er ikke rettferdig. Jeg går alle disse stedene, og så når jeg gir deg ett lite hus, så får du det. Det er teit. Ikke morsomt, faktisk. Det er teit. Du er jo bare spillet teit. Kopier du meg? Ok. Jeg ser ikke Night Dog, men ok. Vi fikk ikke dårlig loot, men... Det var så lite sted. Ja. Det var egentlig bare lite sted. Åh, jeg ser kiste. Den innenfor. Det oppe på broen. Det tar seg så mye. Nei, hva faen? Alvan. Nei, man. Nei, nei, nei. Nei, det er for langt vekk. For langt vekk, sorry. Nei, for langt vekk, sorry. Jeg driter i det. Vi må holde oss med dette lootet her, altså. Selv om det er et helvete. Du, vi bare går i Pernos Forms, YOLO. Jeg har bare lyst til å dø, faktisk. Fikk på en nasje, da. Hva kommer du? Jeg er på vei. Åja, ja. Ok, du vil ha meg. Ah, du... Men... Jeg tror det... Nei, nå er jeg litt redd, du. Jeg tror det har vært noen der... Jeg er 300 ping, vent, og ikke ambush enda.
Jeg vet ikke hvorfor jeg sier ambush, det irriterer meg faktisk litt. Du, jeg trenger hjelp. Takk. Jeg lagger helt jævlig. Du, jeg lagger så sykt. Jeg vet ikke hva som får. Det er noen som kjøper oss. Åh! Wow! Hvis han finisher meg! Den jævla drittungen! Åh, oh, der kommer en til lag. Kom an, trekk deg litt tilbake. Åh. Fy faen, jeg lagger jo samtidig, så dette er jo kjempegøy. Hæ, hvorfor? Kom an. Han merker ikke. Jeg skal få noe bare dø videre og videre og videre. Ah, jeg ser noe som bygger så... Du, hvis noen kommer til oss igjen, klikker det for meg. Få den jævla maggoten nå. Jeg er forbanna. Jeg har bare dør selv. Jeg har to minutter, jeg. Alle sammen kommer, vi ser ingen, og så alle sammen kommer når vi begynner å fighte. Det irriterer meg. Og jeg hørte han skyte her i nærheten. Og så plutselig bare greier ikke å gå gjennom bussen. Og så blir skutt. Og så prøver han å finne ikke meg også. Hva faen, liksom? Altså, kjørte jeg i plussak. Ja, jeg var jævlig glad for det, altså. Det er jeg sluttet streamen og gått vekk. Men jeg skal bare se på en snap. Du, jeg er ikke å skyte med en tech. Det skaler for lite. Synes jeg plattet er så helt ok. Det var jo 4 kills sammen da. Men der var det egentlig bare noobs. Noobs og noobs liksom, de drepte eller din Ebbe nok 2 ganger. Det er folk som kommer. Ja, men det går før av meg hele tiden. Stopp. Bare ikke prøv å loot alt før av meg, på grunn av det er ikke vits. Vi er team, ok? Det er en person på denne. Ja, du dreper den. Dreper den, nå. Åh, jeg trodde jeg hittet han jo. Ja, du får ta den der, Oh, big seals, yes. Nå får vi begge to. Åh, det var en big seal der. I bilen. Jeg kan holde på den. Nei, jeg bare holder, jeg har plass, jeg. Ok, jeg holder på hva som helst, liksom. Jeg har to plasser, klar. Skal vi bruke Cold Crusher? Ja, vi bruker Cold Crusher. Jeg tar den smak i deg, så får vi skikke det. Nei, stopp! Høy! Det er ok, derfor sånn den.
lyst til å bygge sånn her launchpad, men vi har ikke liksom... Ja, vi... Jeg kommer snart tilbake, jeg skal bare på do. Har du launchpad? Ja. Jeg må også på DOS. Ja, ok, vi begge to er snart tilbake, ha det. Du, mamma hørte at jeg røyte. Eller luktet da, jeg ikke min. Røyte, faen, jeg skulle opp. Jeg måtte finne et glass med melk også samtidig, så det var jo liksom dyrt. Hva faen skulle jeg ikke? Jeg ser folk bo på fjell her. Ah, nei, de er stukket nå. Det er et lytrop her nedi. Skal vi bare ta det raskt, eller? Ja. Det tror jeg koster dyrt på matchen. Eller ei. I'm a muffin. Please come here inside. Oh, here's a muffin. Yeah. Hva faen, jeg må finne den der. Den er jævlig bra. Jeg har en launchpad jeg også. Men jeg tror ikke vi trenger å bruke akkurat. Jeg vil heller bruke det i en situasjon der vi virkelig trenger det. Ok, ja. Jeg skjønner, du synes ikke det er viktig å ikke bli hittet død av stormen. Nå. Ingenting! Du har en tur i skiløypa! Ordentlig alpinbrille. Ok, alle sammen hør nå. Turen innom Intersport.
Så sa jeg, ikke snakk noe, ok? Kom da. Faen, hva som foregår med meg og sånt nå? Mamma trodde jeg hadde røykt. Ja, trærne er faktisk jævlig key på denne game-moden her. Who wants a muffin? Please, muffins. Hvor mange kills har vi? 5 stykker, ok. Vent da, jeg skal finne noe intens musikk. Jeg har fått en ny høytaler, så jeg liker å bruke den ut, vet du. Skjønner du. Skal vi se her. Who wants a muffin? Intense music. Ja, vi tar dette her. Intense. Nei, ikke dans! Du ødelegger. Sånn la nettopp i tredje, skal jeg skyte? Nå blir den? Ja, den andre sniper. Å, fy faen, det var nær meg. Ta av musikken. Ah, ok, sa han. Kretti, det er for fort for meg. Nei! Du, jeg begynner å legge! Jeg begynner å legge så jævlig! Nei! Ikke begynn nå! Åh, fuck! Jeg vet ikke om det var på grunn av jeg hørte på musikk, eller hva faen som skjedde akkurat nå. Virkelig, dette er akkurat det øyeblikket jeg ikke har lyst til å huske. Jeg tar det bare bak denne fra. Ja, please, fort. Ja da, han er begge to low. Du sa at begge to var low! Du sa at begge to var low! Hæ? Alle sammen hadde jo shield! Ja, jeg hadde... De har 80 shield, stort seg, og du sier han er low. Ja, jeg sa... Å, herregud. Ja, men hva faen tror... Når du sier han er low, hva faen skal jeg tro da? Å, herregud. Det der var teit. Ok, kanskje vi burde gå til normal på grunn av explosives og 70 mats går bare ikke. Åh, fy faen, det var deilig å drikke. Åh, fy faen. Ja, vi tar den challengen på nytt igjen da. Vi vant nesten, liksom... Ja, faen. Ops. Jeg må ha med vingene. Det er så...
Segas andre intense musikk vi har. Hva er det du sa på musikk? Hva tror du? Alien? Ja. Eller Chris? Nei, jeg prøver å finne noe intense musikk for en litt. Intense? Jeg tror bare det er gøy på YouTube. Åh, jeg vet da faen om det er intense. Jeg går drit i en skygge. Hva gjorde dere? Hva vi gjorde? Hva faen snakker du om? Du gjør ikke min. Åja, jeg vet det. Faen, ikke. Hva er det du synes du? Nei, jeg glemte å fikse. Nei faen, jeg glemte å se hvor loading screen vil nødt til å live. Vær for meg. Fy faen! Uff. Vi må, jeg tar en flere wins, vi må vinne. Ja, vi har vunnet to ganger, og det er med å gjøre challenge, sånn... Ja, vi gjorde det på rad, vi gjorde det på rad også. Bare okay, pistol. Vi klarte bare pistol at game. Og jeg, random pickaxe. Da, ja. Vi er stolt av oss. Ja, veldig. Bare kjøy nu. Vi solter over deg. Det er mye skinne, det er tøft du. Mye skinne? Hun er engel. Ja. Ja, det er det. Viggen er... Viggen er det. Ryan, hvis du er dick i dag, vi er nødt til å dele luten, skjønner du, så... Hvis du er dick i dag, så kicker Torstein deg ut av gruppen. Ikke sant, Torstein? Er det jeg? Jeg? Det ja, Adnan. Du er dick mot meg! Det var Adnan! Det var du som trappet meg! Ja, det var Playground, what do you mean? Ja, men det er luten, ok? På grunn av at vi skal gjøre en challenge her, ok? Det er sånn at du husker at du skal se bra på Adnan. Ellers så kicker han meg. Du bare rager så jævlig, da. Ja, ikke plage meg med det, ellers kicker han deg også. Hvor kikk? Hva? Ikke kikk meg, Torstein. Torstein kikker han hvis han prøver å se på noe, ok? Ikke kikk! Jeg betaler deg! Jeg betaler deg faktisk 5 kroner hvis du kikker i den. Jeg betaler deg 50 kroner hvis du kikker han. La meg også joine det da. Ja, Nico! Stryfa! Jeg har den! Hva er Nico? Var Nico i denne gruppen hele tiden? Nei. Hva faen? Nei, de to. Join us. Nei, så er det pitt. Jeg kan make that pitt. Ta av deg. Ok, så er det bakgrunn. Nei, det glemte jeg. Fuck. Vet du hva? Jeg har problem. Jeg har ikke den som favorites engang, hva faen? Åh, jo, med Soldier Springs. Vi er nødt til å lande med Soldier Springs. Nice, endelig noe nytt. Endelig noe, noe spennende. Noe litt spennende. Jeg går til blås. Nico? Nei. Ja? Ja, jeg vet. Du må være i gruppen med oss. Vær så snill. Taper jeg. Ja, jeg kan bare være i gruppen. Du kan bare være i gruppen, Ula. Ja, taper. Jeg snakket til Julien. Det var veldig fint, det du. Ja, ja. Jeg vant Duelis. Og så driver han og hakker meg i starten. Hva faen er det du er? Du vet han kanskje, jeg. Du kjenner så sprenger jeg litt i riten.
Du er ikke død. Jeg er ikke død hvis noen av dere... Hva er det? Jeg har fått kjøpt en steg. Ja, dere er død. Du, du sa ikke involvere dette til meg. Vi går en sted og hjelp på. Jeg sender hjelp på. Hvor masse har dere? Hvor masse TNT har de? De har fortsatt mer av dem. Fucker du med meg? De har fortsatt mer av dem. Niklas, det er to igjen. Niklas, skal du være med ut til de andre? Nei, da stikker du ut derifra hvis du skal være sånn som det er, Julian. Nå er jeg forbannet. Ja. Du kan mute oss, men Nico kan få det snakket. Ja. Fuck off, Julian. Trenger ikke være sånn som det der. Julian, har du noen engelske midtstoppere eller noen liga midtstoppere? Ja, du, jeg har bare en... Eller, jeg har bare for å spille i Premier League. Hvem i helvete sist? Jonas. Ja, vet du hva? Sorry, jeg må mute en av dere. Ha det! Helvete. Det ble for masse snakking. Ja, vi inviter søs da. Jeg kaller han søs for noe av. Jeg greier ikke å invite han på grunn av tydeligvis ikke han på friendlisten min. Hey, mates! Gå til gruppechat! Gå til gruppechat! Ja, kick han! Vet du hva, jeg veldig streng til det. Jeg hadde det så fint, med bare fullstøy. Sånn om alle sammen kjønner, vet du, så ser det på det sånn. Trykk ready! Trykk ready! Helene! Jeg kan trykke på det, de jævla hønse! Fy faen! Mas meg en gang til, klikker det for meg. Skal faen knulle moren jeg siden du gjør. Hva med spillchat? Jeg skal faen ikke være på spillchat. Nei. Sorry, stream. Eller dere som ser på. Ingen som ser på min set. Men jeg er forbannet akkurat nå. Og jeg greier ikke å ha... Ryan... Der. Mens jeg er forbannet. Fy faen. Vet du hva? Siden jeg ikke snakket med deg. Vet du hva? Siden jeg ikke snakket med deg, går jeg til det. Jeg dreper så mange som mulig. Hvis jeg ikke kan drepe noen, er det synd for meg. Jeg går og streamer litt Spider-Man. Eller Watch Dogs. Eller GTA. Jeg vet hva faen! Jævla lyt og se om jeg kommer til å drepe hele lobbyen. Åh, wow! Ja da, fy faen, jeg er ikke mer å se til det.
Sorry, vet du, dette er camping, men vet du hva? Fuck, alle sammen, så skal jeg til camping. Nei, ok, da har vi plutselig vokset pengene mine, ja, så greit. Åh, fy faen. Var det bare sånn at pengene mine ville reise seg til en million bare på 1, 2, 3? Eller kan det gå nedover igjen? Åh, gud, gå ned. Dette her er så jævlig piss. Og 700 ting, 700 ting. Jeg har faen ikke lyst til å overleve. Har noen ammo? Har du ammo? Bare finne en Twilight Squad, jeg vil dø.
faen! Ja, ja, finish meg med en gang, du! Helvete! Selvfølgelig. Det er så jævlig masse piss over. Gitt ikke det her. Jeg kan ikke streame noe annet. Jeg er nødt til å slutte streamen, da. Da starter ny igjen igjen. Det er så jævlig piss.